Takk for det. Alt skapte han vakkert i sin tid. Også evigheten har han lagt i menneskenes hjerter. Men de fatter ikke det verk som Gud har gjort fra først til sist. Så sier forkynneren i kapittel 3, vers 11. Med utgangspunkt i den hellige skrift kan vi si at Gud har skapt alt vakkert, og at han har lagt evigheten i våre hjerter. Det betyr at mennesket har en iboende lengsel etter noe permanent som transcenderer, det vil si overskrid, eller eksisterer bortenfor den forgjengelige verden vi lever i. Denne verden er rett og slett ikke nok for oss. Og selv om mennesket ikke fatter Guds verk, kan vi lese i Paulus brev til romerne at hans usynlige vesen, både hans evige kraft og hans guddommelighet, har de fra verdens skapelse av kunnet se og erkjenne av hans gjerninger. Det synlige skaperverket peker altså forbi seg selv, til den usynlige Gud som skaper og opprettholder alt. I dette foredraget vil jeg si litt om hvordan skjønnhet kan fungere som et tegn på Guds skaperkraft og guddommelige vesen. Men det er vanskelig å forstå skjønnhet som en overnaturlig åpenbaring, hvis man ikke først forstår den som et naturlig fenomen. Fordi Guds nåde forutsetter den naturen som den bygger på og fullender. Som Jesus sier i Johannesevangeliet, «Hvis dere ikke tror når jeg taler til dere om det jordiske, hvordan kan dere da tro når jeg taler om det himmelske?» Derfor må vi også prøve å gi et svar på spørsmålet om hva skjønnhet egentlig er for noe, ved hjelp av den naturlige fornuft som Gud har gitt oss. Det er et tema som, i hvert fall for min del, har en tendens til å sprike i alle retninger. Et av de mest spennende temaene, men også et av de vanskeligste å skrive og tale om. Vi kan begynne med å påpeke det åpenbare, nemlig at skjønnhet har et eller annet med sansene å gjøre. Det er derfor læren om skjønnhet kalles estetikk, fra det greske ordet aesthesis, som betyr sansning. Og en opplevelse av skjønnhet kalles en estetisk opplevelse. Man kan riktignok også snakke om ikke-sanselige fenomen som skjønne, for eksempel en vakker sjel. Men dette tror jeg vi bør forstå som uttrykk for en analogi mellom en velordnet sjel og en tilsvarende orden som finnes i vakre ting. Den sveitsiske teologen Hans-Urs von Balthasar, en av de viktigste teologene i det 20. århundre, skrev et stort verk om Guds herlighet med teologisk estetikk som undertittel. Siden estetikk har med sansene å gjøre, handler teologisk estetikk om sansningens rolle i erkjennelsen av Gud. Og siden vi er sansende vesener, har vi ikke så mye annet å ta utgangspunkt i. Balthasar understreker at det usynlige har blitt fullt og helt synlig i en konkret historisk hendelse, nemlig i Jesus Kristus, som forente det jordiske og det himmelske i seg selv. I Kristus, ordet som ble kjød, gjorde Gud seg selv til et sanselig objekt. Som det står i Johannes første brev, «Det som var fra begynnelsen, det vi har hørt, det vi har sett med egne øyne, det vi så og som hendene våre tok på, det forkynner vi, livets ord.» Dette ordet blir formidlet til oss gjennom historiske nedtegnelser, de fire evangeliene og andre nytestamentlige skrifter, men også gjennom messens liturgi,
der Kristus virkelig blir til stede i de fysiske elementene, brød og vin. Til forskjell fra teologisk estetikk er filosofisk estetikk det vi driver med når vi bruker fornuften uten hjelp fra den kristne åpenbaringen. Og her anerkjenner Balthasar at Thomas Aquinas er den fremste læremester. Det finnes ingen motsetning mellom de to, og jeg kommer til å bruke litt av begge. Så får dere ha meg unnskyldt hvis det blir mer Platon enn Paulus i dette foredraget. Den hellige Thomas skriver i sitt hovedverk, Summa Theologiae, at skjønne ting er de som gir oss velbehag når vi ser eller hører dem. Han forklarer at syn og hørsel er de to mest kognitive av sansene våre. Altså de sansene som har mest med intellektet og den fornuftige sjelen å gjøre. Dette forteller oss at det finnes en forbindelse mellom det sanselige og det ikke-sanselige, det fysiske og det åndelige. Det er dette som gjør det mulig for skjønnheten å fungere som en vei til Gud. De siste årene har det i katolske kretser vært snakk om skjønnhetens vei, på latin via pulchritudinis, som en strategi for ny evangelisering, det vil si forkynnelse eller misjon, til land og folkeslag som har vært kristne før, men som i stor grad har falt fra troen. Vårt eget land kan for eksempel regnes som misjonsmark for den nye evangeliseringen. Uttrykket kan også brukes om en strategi for apologetikk eller trosforsvar, ettersom den katolske kirkes katekisme og den hellige Thomas omtaler Guds bevis som veier til Gud. I en apologetisk sammenheng kan skjønnhet brukes som et argument for Guds eksistens, slik det for eksempel blir gjort av den hellige Augustin. Spør jordens skjønnhet, spør havets skjønnhet, spør luftens skjønnhet der den puster og blåser, spør himmelvelvingens skjønnhet, spør alt dette. Alle svarer i deg, se hvor vakre vi er. Deres skjønnhet er en bekjennelse. Hvem har skapt alt dette foranderlige skjønne uten den som er uforanderlig skjønn? Spesielt den amerikanske biskopen Robert Barron er kjent for å ha fremmet denne strategien i nyere tid. Og han har nådd hundretusenvis av mennesker med sine videoer på internett. På en av de første sidene i boka Katolisisme og i dokumentarserien med samme navn, understreker Barron at katolisismen er en sanselig og kroppslig religion, ikke minst på grunn av Kristi inkarnasjon, at Gud ble menneske. Men skjønnhetens vei ble også lagt fram i et dokument av det pavelige råd for kulturen i 2006. Da var tanken at mange moderne mennesker har vanskelig for å ta imot kirkens budskap om det sanne og det gode, ikke minst på grunn av en utbredt relativisme og mistro til absolutte sannheter i dagens samfunn. Derfor kan det være mer fruktbart å nå disse menneskene med skjønnhet, både i skaperverket og i kunsten. Skjønnheten er i stand til å snike seg forbi alle intellektuelle forsvarsmekanismer, røre ved noe dypt i et søkende menneske, og føre det til han som er selve skjønnheten. Som den hellige Augustin skriver rett før sitt kjente sitat om det urolige hjertet som bare finner hvile i Gud. Sent kommer jeg til å elske deg, du skjønnhet, så gammel, så evig ny. Det sanne, det gode og det skjønne er tre sider av samme sak, nemlig væren eller selve eksistensen. Med andre ord, Gud, som sier til Moses fra den brennende busk, «Jeg er den jeg er». Den klassiske teologiske tradisjonen sier at Gud er den hvis vesen eller essens det er å eksistere. Gud er væren
og alt som eksisterer har fått sin væren, sin eksistens, i gave fra Gud. Det er lov å synes at dette er vanskelig. Det viktigste vi trenger å vite er at sannhet, godhet og skjønnhet er en virkelighet sett fra tre ulike perspektiv. Litt som Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd er tre personer i en Gud. Hans-Urs von Balthasar redegjør for dette i en teologisk trilogi, der verket om teologisk estetikk blir etterfulgt av et verk om godhet og et verk om sannhet. Sannhet, godhet og skjønnhet infiltrerer hverandre og eksisterer i hverandre, selv om skjønnheten skiller seg ut, fordi det er den som gjør det usynlige synlig. Siden den greske antikken har disse tre blitt sett på som universelle og absolutte verdier. Og i middelalderen ble de omtalt som transcendentalier, fordi de transcenderer eller overskrider den fysiske og sanselige verden. Alle ting i verden har egenskapen av å være sann, god og skjønn, fordi de tar del i en ikke-fysisk og ikke-sanselig virkelighet som er større enn dem selv. Som den greske filosofen Platon skriver, det er ikke noe annet som gjør noe vakkert enn nærværet av eller delaktigheten i selve det skjønne. Det er gjennom det skjønne at alle ting er skjønne. Nå må vi ikke gå alt for fort frem, selv om det kan være vanskelig å stoppe når man først har begitt seg ut på skjønnhetens vei. For er det ikke slik at den nevnte relativismen i dagens samfunn kan sies å være enda mer utbredt når det gjelder synet på skjønnhet? Hvordan kan da skjønnheten føre det moderne mennesket til Gud? Den kristne forfatteren og apologeten C.S. Lewis skriver i boka «The Abolition of Man», «Avskaffelsen av mennesket», om visse ideer som barn og unge i hans samtid ble utsatt for på skolen. Lewis siterer fra en lærebok i engelsk av alle ting, som han kaller «The Green Book», «Den grønne boka», for ikke å henge ut de to forfatterne. Læreboka gjengir en fortelling om den engelske poeten Samuel Taylor Coleridge, som står ved siden av to fotturister og ser på et fossefall. Den ene turisten sier at fossen er sublim, mens den andre sier at den er pen. Det sublime kan vi definere som en slags skjønnhet i naturen, som er så storslått at den vekker ærbødighet og ærefrykt i oss. At noe er pent, betyr at det er vakkert på en langt mer hverdagslig måte. Så forklares det at da mannen sa «dette er sublimt», så det ut til at han kommenterte på fossen. I virkeligheten kommenterte han ikke på fossen, men på sine egne følelser. Ifølge læreboka er dette et svært vanlig fenomen. Det ser ut til at vi sier noe veldig viktig om noe, men i virkeligheten sier vi bare noe om våre egne følelser. Det er ikke godt å vite om forfatterne var klar over det de gjorde. Men her forfekter de altså et syn på verdier som ingenting annet enn subjektive følelser. Det inkluderer både moralske og estetiske verdier, altså både det som har med rett og galt og det som har med vakkert og stygt å gjøre. Rett og galt blir redusert til det som gir oss gode eller dårlige følelser, og det samme kan man si om vakkert og stygt. Vi kaller en ting vakker fordi den gir oss velbehag, men dette er noe som kan variere fra person til person. Smaken er delt, som man sier. Ifølge dette synet er ikke skjønnhet noe som finnes i en solnedgang eller en skulptur, men bare i følelsene til personen som ser på. Med andre ord, skjønnhet er i øyet som ser, bokstavelig talt i tilskueren. Dette er typisk for moderne estetikk, der den enkeltes subjektive opplevelse blir sett på som primær, altså at den kommer først i forhold til tingen som forårsaker denne opplevelsen.
Et slikt syn kan kalles estetisk subjektivisme, og det ser ut til å være svært utbredt i dag. Til og med mange av de som tror at rett og galt er objektivt, mener at skjønnhet er en smaksak, og at man ikke egentlig kan bedømme om noe er vakkert eller stygt. I førmoderne estetikk, altså blant tenkere i antikken og middelalderen, var det motsatt. Der tok man for gitt at skjønnhet er en objektiv egenskap ved ting i verden, akkurat som godhet. Både moralske og estetiske verdier ble regnet som uavhengig av øyet som ser. Den hellige Augustin viser til dette synet når han skriver: «Hvis jeg hadde spurt om ting er vakre fordi de gir velbehag, eller om de gir velbehag fordi de er vakre, har jeg ingen tvil om at jeg ville fått til svar at de gir velbehag fordi de er vakre.» Her er det ikke de subjektive følelsene våre, men det estetiske objektet som kommer først. Mennesker kan ha ulike responser til et slikt objekt, men det finnes en respons som er riktig og en som er feil. Det er med andre ord riktig å føle velbehag når man ser eller hører noe vakkert, fordi det er vakkert. Skjønnhet er ikke i øyet som ser, men i det som blir sett. Den vanligste grunnen som blir gitt til å tvile på om det finnes objektiv skjønnhet, er at folk er uenige om hva som er vakkert. Om denne uenigheten kan man si to ting. For det første er den irrelevant til om det finnes objektiv skjønnhet, og for det andre er den overdrevet og ikke så utbredt som folk vil ha det til. Ingen vil vel si at stjernehimmelen er stygg, eller føler seg frastøtt av blomster. Og hvis det finnes slike mennesker, vil vi mistenke at det er noe galt med dem. En av de fremste representantene for det gamle synet på skjønnhet er igjen den hellige Thomas, som skriver i Summa at det finnes tre betingelser for at noe skal være vakkert. For det første, integritet, eller fullkommenhet. For det andre, proporsjon, eller harmoni. Og for det tredje, lys, eller klarhet. På latin, integritas, consonantia og claritas. Den første betingelsen handler om at en ting bør være hel, intakt og ikke mangle noen av delene den er ment å ha fra naturens side. For eksempel vil en hund med fire bein være vakrere enn en hund som er født med bare tre bein, ifølge Thomas. Den andre betingelsen handler om at det finnes et bestemt proporsjonalt forhold mellom delene til en ting som gjør den harmonisk og derfor vakker. For eksempel forholdet mellom en finger og en annen, eller forholdet mellom fingrene som helhet og resten av handa. Den tredje betingelsen handler om at ting blir vakrere med en klar og jevn farge. Med disse tre betingelsene har Thomas egentlig bare utdypet et syn som er mye eldre enn han selv. Den hellige Augustin igjen definerer for eksempel skjønnhet som harmoni mellom delene, med en viss behagelig farge. Både i antikken og i middelalderen ble lys og farge sett på som svært viktig. Noe som kanskje er overraskende for de som forestiller seg middelalderen som en mørk og grå tid. Bare se på de fargerike rosevinduene i noen av de eldste katedralene i Europa, som lyser vakkert opp når sola skinner gjennom dem. Noen teologer på 1100- og 1200-tallet mente faktisk at grønt, objektivt sett, er den vakreste fargen. Ikke minst fordi den symboliserer gjenfødelse og dermed også Kristi oppstandelse. Det heter jo at grønt er skjønt, selv om jeg må innrømme at det ikke er min favoritt. Men kanskje det er noe galt med meg. Likevel er det nok tanken om skjønnhet som proporsjon eller harmoni som er mest kjent og utbredt. I antikken ble dette synet forfektet av den romerske arkitekten Vitruvius,
som fikk stor innflytelse i middelalderen og senere i renessansen, ikke minst på den vitruviske mann av Leonardo da Vinci, som skal fremstille idealmennesket. Tenkere i renessansen ble også inspirert av den greske filosofen Pythagoras til å prøve å måle skjønnhet matematisk, ved å se etter såkalte Fibonacci-tall og det gyldne snitt. Den dag i dag er det mange som hevder å finne det gyldne snitt, i alt fra ansikt til kunstverk, som en forklaring på hvorfor vi synes de er vakre. Selv om det kan være noe i det, synes jeg ikke at man skal se seg blind på disse tallene. Det hele kan nemlig sies mye enklere. Siden skjønnhet er en egenskap ved væren, er det enhver tings innerste vesen eller natur som utgjør standarden for hva som gjør den vakker eller ikke. Jo mer en ting oppfyller sin egen natur, ser ut og handler slik den er skapt av Gud til å se ut og handle, jo vakrere er den. Da vil den nemlig ha størst del i væren og ligne mest på Gud, som den til syvende og sist låner sin skjønnhet fra. Dette vil forhåpentligvis bli klarere når vi ser på skjønnhet i skaperverket. Jeg begynte foredraget med et bibelvers om at Gud har skapt alt vakkert. Og nå kan vi si at alt er vakkert fordi alt er godt. I første Mosebok kan vi jo lese at Gud så på alt det han hadde gjort, og se, det var svært godt. Akkurat som godhet er skjønnhet en egenskap ved alt som eksisterer, fordi det er en egenskap ved selve eksistensen. Selvfølgelig er det ikke slik at alt i skaperverket er fullkomment vakkert, like lite som at alt er fullkomment godt. Det er det bare Gud som er. Det finnes ulike grader av skjønnhet i alle ting, slik at selv det vi kaller skjønt vil ha noe stygt i seg, og det vi kaller stygt vil ha noe skjønt i seg, selv om vi ikke alltid har øyne til å se det. Vi må også huske på at siden skjønnhet er en egenskap ved væren, kan ikke det stygge være en del av det en ting virkelig er, dens natur eller identitet. Stygghet er, i likhet med ondskap, en form for ikke-væren, som påvirker alt fordi vi lever i en ufullkommen verden. Men den ufullkomne skjønnheten i skaperverket kan være et tegn eller bilde på den fullkomne skjønnheten, som bare finnes i Gud. Og siden den er et tegn som gjør det usynlige synlig, kan vi omtale den som et sakrament, selv om det ikke er et av kirkens syv. Denne måten å se verden på, der hver eneste lille ting er en påminnelse om Guds storhet, har blitt kalt et sakramentalt verdensbilde. Den engelske poeten Elizabeth Barrett Browning uttrykker det slik: «Jorden er full av himmelen, og hver vanlig busk står i brann med Gud. Men bare den som ser, tar av seg skoene. De andre sitter rundt den og plukker bjørnebær.» Det vakreste i skaperverket må være menneske, som katekismen beskriver som skaperverkets krone. Fordi det er skapt i Guds bilde og likhet, kan mennesket også i størst grad være et sakramentalt tegn på Gud i verden. Det er dette som ligger til grunn for kroppens teologi av den hellige pave Johannes Paul den andre. Kroppen vår, det fysiske utseendet vår, er den mest offentlige delen av oss. Det synlige ytre, som folk rundt oss tar for å være en trofast representasjon av vårt usynlige indre. Uavhengig av om det er en riktig antakelse eller ikke.
Forskning har vist at det ligger i vår natur å dømme etter utseende, også uten at vi klar over det, og at vi alltid opptatt av å gjøre et godt inntrykk. Siden skjønnhet kan beskrives som en fysisk inngangsport til det åndelige, har flere filosofer ment at de vakreste delene av menneskekroppen er de som best uttrykker det åndelige aspektet av mennesket. Derfor kan man for eksempel si at øynene er vakre, fordi de er vinduet til sjelen. Også munnen, som vi bruker til å kommunisere tankene våre med, som jeg forsøker på her, blir ofte ansett som vakker. Faktisk kan man si at ansiktet som helhet er vakkert, fordi det viser oss hvem en person virkelig er. En kroppsdel som er løsrevet fra personen den tilhører, er ikke vakker, men forstyrrende. Ved første øyekast ser det ut til at Bibelens forfattere er skeptisk til skjønnhet. Paulus skriver for eksempel i sitt første brev til Timoteus at kvinnene skal smykke seg med måte og forstand, ikke med alle slags fletninger, gullsmykker, perler eller dyre klær. Jeg tolker ikke dette som en forkastelse av skjønnhet i seg selv, men som en påminnelse om at sjelen tross alt er primær i forhold til kroppen. Platon forklarer forholdet mellom kropp og sjel slik. Et legeme som er i god stand gjør ikke derfor sjelen god, men en god sjel setter legeme i best mulig stand. Påvirkningen går altså stort sett i den ene retningen, fra sjel til kropp, og ikke omvendt. Som i Dustene av Roald Dahl, kan det som er på innsida også komme til uttrykk i ansiktet. For eksempel hvis man bekymrer seg veldig mye, kan man få disse rynkene som jeg har her i panna. Derfor skriver Platon også at man kan bære over med en feil på kroppen, så lenge den ikke er uttrykk for en feil i sjelen. Men en vakker kropp kan ikke gjøre opp for en dårlig sjel. Da vil den være misvisende og tom, en falsk fasade. Som det står i Salomos ordspråk, en vakker kvinne uten vett er som en gullring i et grisetryne. Vi kan selvfølgelig gå ut fra at det samme gjelder for menn. Samtidig må vi vokte oss for ikke å gå i den gnostiske fella og konkludere med at skjønnhet er overfladisk og uviktig fordi det har med kroppen å gjøre. Som Oscar Wilde paradoksalt nok skriver i bildet av Dorian Gray, det er bare overfladiske mennesker som ikke dømmer etter utseende. I et av Platons mest kjente verk beskriver han sin læremester Sokrates i dialog med gjestene på et drikkegilde i Aten. Sokrates forteller om en metaforisk stige som går opp fra skjønne ting i den forgjengelige verden til ideen om det skjønne i seg selv, som vi kaller Gud. Derfor kan vi kalle skjønnheten for en Jakobsstige. Ikke så ulik den stigen som patriarken Jakob fikk se da han så at en stige var reist på jorden, og toppen av den nådde til himmelen. Denne stigen blir også ofte omtalt som kjærlighetsstigen, fordi Platon mente at det er kjærligheten til det skjønne som driver oss oppover, fra jordisk til himmelsk skjønnhet. Det første trinnet på stigen er kjærligheten til det skjønne i legeme til et spesifikt menneske. Dette er noe av det første vi legger merke til. Platon ser ikke ned på denne skjønnheten som overfladisk, men inviterer oss til å forstå at den bare er startpunktet for en forståelse av noe veldig dypt. Skjønnheten i det ene legemet er nemlig den samme skjønnhet som finnes i alle vakre legemer. Og hvis vi fortsetter å stige oppover, kan vi til slutt få øye på selve den guddommelige skjønnhet i dens ene uforanderlige form. I middelalderen ble dette synet videreført av de såkalte trubadurene.
som utviklet begrepet om platonsk kjærlighet i ordets rette forstand. En typisk trubadur ville bli betatt av en englelik kvinne og skrive kjærlighetsdikt om henne, selv om han visste at han aldri kunne bli sammen med henne. Det var heller ikke intensjonen hans. Den kyske kjærligheten til en uoppnåelig kvinne var ifølge de romantiske trubadurene den beste måten å stige opp til Gud gjennom skjønnhet på. Tenk på Beatrice, kvinnen som fører Dante til paradis i den guddommelige komedie, eller Jomfru Maria, som ble kalt Tota Pulchra, fullkomment vakker. Trubaduren ville kontemplere skjønnheten uten begjær, nettopp fordi det er den samme skjønnheten som de hadde lært fra Platon at finnes i Gud. Etter opplysningstida ble kunstnere og diktere mer opptatt av å finne denne skjønnheten i uberørt natur, i fjellet og skogen, for eksempel. Men i begge tilfeller blir skjønne ting i denne verden sett på som et sakramentalt tegn, et bilde som peker forbi seg selv til den evige og uforgjengelige skjønnheten. Pave Johannes Paul II skrev i sitt brev til kunstnere fra 1999 at en kunstner som beundrer sitt eget kunstverk kan forstå litt av hvordan det var for Gud å se på skaperverket sitt, da han erklærte at det var svært godt. Den menneskelige kunstneren er et bilde på Gud som skaper. Men det finnes en viktig forskjell mellom dem. Det er bare Gud som kan skape noe ut av ingenting, ex nihilo, mens kunstneren tar noe som allerede eksisterer og gir det en ny form og nytt innhold. Gjennom kunsten kan mennesket imidlertid vise sin gudbildlighet på en spesiell måte, ved å ta del i Guds kreativitet og bli en medskaper. Paven skriver at da Gud så at skaperverket var godt, så han også at det var vakkert. Som vi har sett, er godhet og skjønnhet to sider av samme sak. Ifølge paven har Gud, ved å gi kunstneren sitt talent til å skape, også gitt han eller hun et kall til å skape noe vakkert. De som har fått dette kallet skal ikke gjemme det eller kaste det bort, men bruke det i menneskehetens og kulturens tjeneste. Paven skriver at store kunstnere, som Fra Angelico, Michelangelo, eller Gregor den Store, som fikk æren for gregoriansk sang, så vidt kan skimte Guds skjønnhet, og at det er dette som gjør dem i stand til å formidle denne skjønnheten i kunsten sin. Selv om det finnes et uoverkommelig gap mellom de to, som bare kan krysses ved hjelp av en analogi. Kunstnere er nødt til å vise ydmykhet, og ikke tenke at guddommen ligner et bilde av gull eller sølv eller stein formet av menneskers kunst, som det står i Apostlenes gjerninger. Skjønnhet i kunsten, så vel som i skaperverket, bør få oss til å tenke på skjønnheten til den Gud som står bak alt sammen og som er vakrest av alt. Skjønnheten i skapte ting kan aldri tilfredsstille oss helt. Man tenker ofte at klassisk kunst handler om å etterligne ting i naturen og fremstille dem slik de faktisk ser ut, mens moderne kunst er mer abstrakt og ikke trenger å ligne på noe som helst. Men kunstnere fra antikken til renessansen var overbevist om at kunst også kan fremstille det som ligger bak tingene og gir dem sin form, nemlig det sanne, det gode og det skjønne. Kunsten skulle etterligne naturen, ja, men ikke kopiere den slavisk. Platon kritiserte denne typen kopiering for å holde et stort speil opp til den forgjengelige verden. Noe som fotografi kan gjøre mye bedre i våre dager. I stedet skulle kunsten gi oss et idealbilde av det som finnes i naturen, vise oss ting slik de bør se ut, og dermed gjøre det usynlige synlig. Platon skriver at dette er det viktigste i kunsten, og ikke at ting ser ut nøyaktig slik de gjør i virkeligheten. Han skriver,
Når en maler har malt et idealbilde av et skjønt menneske, og har gjort dette slik at man ikke savner noe, tror du ikke da at han er en like god maler, selv om han ikke kan påvise at det virkelig kan finnes slike mennesker? Ingenting i denne verden er fullkomment vakkert, fordi alt er forgjengelig. Men kunsten kan konkretisere den fullkomne og abstrakte skjønnheten som alle vakre ting peker på. En god kunstner kan beholde likheten til originalen, men samtidig fremstille ting som skjønnere enn de er. For det er det som er deres sanne natur. Hva gjør kunsten med oss? Når vi blir stilt overfor et kunstverk, er det som å bli stilt overfor en annen person. Det fanger oppmerksomheten vår umiddelbart, og vekker en følelsesmessig respons i oss, enten den er positiv eller negativ. Det er vanskelig å forbli nøytral i et slikt møte. Verket inviterer oss til å kontemplere det, og gå dypere inn i det idealet som formidles. Nettopp derfor kan kunsten være et viktig redskap i forkynnelse av evangeliet. Det er med god grunn at kirka fra begynnelsen av har brukt bilder i katekese og trosopplæring som en såkalt fattigmannsbibel. Nå bør vi huske at ordet kunst opprinnelig viste til alt som er kunstig eller menneskeskapt, og at skillet mellom brukskunst og de skjønne kunster, den typen kunst man finner på museum og galleri, er av relativt ny dato. Om den sistnevnte typen er det riktig å si med Oscar Wilde at all kunst er fullstendig unyttig. Og det er viktig at vi har kunstverk som ikke skal brukes til noe, annet enn å gi ro til sjelen. Men det betyr ikke at brukskunsten, møbler, klær, husholdningsapparat, kjøretøy og bygninger må være rent funksjonell. Vi bør kanskje etterstrebe å omgi oss selv med vakre ting, fordi harmonien som finnes i dem vil skape større harmoni i vårt eget indre. I dag er det flere og flere som får øynene opp for den psykologiske effekten av både skjønnhet og stygghet, ikke minst i moderne arkitektur. I tillegg til kunst generelt, kan vi også snakke om spesifikt kristen kunst eller kirkekunst, som ifølge pave Johannes Paul den andre bør synliggjøre åndens, det usynliges og Guds verden, og gjøre den så tiltrekkende som mulig. Dette gjelder spesielt i kirkebygg og i liturgien, som bør være vakker for at den transcendente virkeligheten skal tre klarest mulig frem og løfte oss opp til seg. Den franske poeten Paul Claudel forteller om da han ble omvendt under vesper på julaften i Notre-Dame-katedralen i Paris. Det var da den hendelsen skjedde som har dominert hele mitt liv. I et øyeblikk ble hjertet mitt rørt, og jeg trodde. Jeg trodde med en slik kraft, med en slik lettelse i hele mitt vesen. En overbevisning så sterk, så sikker og uten noe rom for tvil, at siden da har alle bøkene, alle argumentene, alle farene i det turbulente livet mitt aldri rokket ved troen min. For å si det som det er, har de aldri engang rørt ved den. Dette vitnesbyrdet bør gjøre det klart for oss at banalitet ikke hører hjemme i liturgien. I det tidligere nevnte dokumentet om skjønnhetens vei ser det pavelige råd for kulturen med misnøye på den moderne desakraliseringen av enkelte kirkebygg som følge av stygg utforming og dekorasjon, og etterlyse en fornyelse av kirkekunsten, slik at den bedre kan føre mennesker til Gud. For selv om det kan virke unødvendig, er det en veldig god grunn til at kirka er pynta med lys og blomster, og at man bruker vakre klær og gjenstander i messen.
Husk at da kvinnen salvet Jesu føtter med dyrebar og velduftende salve, var det forrederen Judas som sa, «Hvorfor ble ikke denne salven solgt for 300 denarer og pengene gitt til de fattige?» Og nå kommer jeg til avslutningen her. I dette foredraget har vi sett på skjønnhetens vei til Gud. Og vi har sett på hvordan skjønnhet, både i skaperverket og i kunsten, kan peke forbi seg selv som et sakramentalt tegn. Denne forbindelsen mellom det synlige og det usynlige gjør at skjønnheten kan brukes som et gudsbevis. Og det er nettopp det Thomas Aquinas gjør i den fjerde av sine fem veier til Gud. Den fjerde vei har blitt kalt det platonske gudsbevis, fordi det er inspirert av Platons tanke om at skjønnheten i forgjengelige ting er et bilde på den uforgjengelige skjønnheten, eller skjønnhetens idé. Men som han skriver i en av sine dialoger, så er det bare et fåtall som klarer å løfte blikket fra vakre ting i verden og vende seg mot skjønnheten selv. Likevel er det dette vi bør etterstrebe. Skjønnheten i verden må for oss være et ikon, et bilde som viser oss veien til Gud, ikke et idol eller en avgud som vi dyrker i stedet for Gud. Dette er en fare vi blir advart om i Visdommens bok, kapittel 13. Alle mennesker som ikke er kjent til Gud var fødte dårer. De ga akt på skaperverket, men overså skaperen. For av storheten og skjønnheten i alt det skapte, kan vi slutte oss til hvor stor og herlig skaperen må være. La oss likevel ikke dømme disse mennesker for hardt, for bak deres villfarelse kan det ligge en ekte lengsel etter å finne Gud. De vandrer rundt i Guds skaperverk, de ser og gransker, og synet er så vakkert at det trollbinder dem. Så vår bønn til Gud bør være den samme som kong Davids bønn i salme 27. En ting ber jeg Herren om, dette ønsker jeg, å få bo i Herrens hus alle mine dager, så jeg kan se Herrens skjønnhet og være i hans tempel. Og til slutt bør vi huske, i denne måneden som er spesielt viet til Jesu hellige hjerte, at det er Jesus Kristus som i aller høyest grad viser oss Guds vesen. Dostojevskij sa at skjønnheten skal frelse verden, og det er fordi skjønnheten er Kristus, den eneste skjønnheten som har seiret over døden. Takk for meg.